En av Isabellas mange suksesser gjennom årene Isabella Villa. Det ultimate helårsteltet for helårscamping. Hvorfor har Isabella Villa vært en så stor suksess gjennom så mange år? Jo, det fordi at teltet inneholder alle de tingene som Isabella kjent for. Fleksibilitet, kvalitet og design. Selv om Isabella Villa har vært en stor suksess, så hviler vi selvfølgelig ikke på løvbærene. Vi videreutvikler denne modellen som alle andre av modellene våre. Isabella Villa kommer i to størrelser, en på 550 og en på 650. Begge modellene har avtagbare fronter, slik at du har mulighet til å designe ditt eget utseende. Du har seks fronter å velge mellom, hver med sin egen funksjonalitet. Med Isabella Villa så får du som standard et komplett telt med gardiner og døråpning i hver gavelvegg. På varme sommerdager så er det selvfølgelig viktig å ha godt med lufting. På Isabella Villa så har du myggnettsgavel med god luftemulighet, samtidig som du har lufteluke over dør. Som en del av videreutviklingen på Villa så har vi tatt fram en hengslet dør som passer i alle døråpninger på Isabella Villa. Døren lukkes med magnetlås. Det å leve i et Isabella Villa-telt skal være like komfortabelt og ikke minst like hyggelig som hjemme. Derfor har vi utviklet en vinduskarm til blomster og andre pynteting. For å gjøre opplevelsen med å leve i Isabella enda bedre, så anbefaler vi at dere tar med et termotak. Dette er med på å skape et bedre inneklima og forhindre kondensering. Hva er egentlig en villa uten veranda? Isabella har utviklet en verandaløsning som passer til alle eksisterende Isabella Villa. I likhet med Isabella Villa så er også verandaløsningen fleksibel i oppbyggingen. Ved å tilføre en verandaløsning på din villa vil gjøre campingopplevelsen din enda bedre.